hamburger. Ja, så. Nå satte du litt mye for henne. Det går bra. Grunnen til at jeg er her, det er fordi at jeg har vokst opp på Sørlandet i et båtmiljø, og så har jeg aldri kjørt båt. Og så har jeg datter som bor i båt, og så sendte hun et tips. Mamma, her er kurset for deg. Så da gjorde jeg det. Jeg tenker at det er nesten litt sånn flaut at jeg ikke har kunnet kjørt båt, at jeg sitter her og er litt sånn jåledame og ikke kan noen ting. Okay. Men du, det her synes jeg var litt sånn utfordrende med å vite hvor, og så liksom kjøre litt beint da. Men jeg kjenner sånn gruglede, litt sånn små sommerfugler. Jeg gleder meg veldig til å fyke ut og både få kjøre fort og få lov å teste og prøve litt. Da. Så skal vi sikte på den fremste kryssholdet. Så må du rette opp. Nå har vi ganske bra vinkel inn. Og så vrir du mot brygga. Kjempebra! Du treffer jo ganske bra nå, egentlig. Ja, ja. Ikke sant?